Spennende knyttet til at skipet faktisk ikke ville gli ut. Vi hadde hatt en plan om å ha noen ekstra jekker. De var ikke anbrakt. Når de kom på plass, kombinert med et litt sterkere drag fra Kalnes, båten Havnevesenet, så kom den som et skudd i natten. Og det var jo også spennende. Men det er jo bedre å komme fort ut enn å bli stående på land. Det hadde vært en ordentlig nedtur. Andra fotte.